Hjertelig velkommen også denne dagen til å lytte til en andakt i serien 366 dager om Jesus i Gamle Testamentet. Vi er kommet fram til dag 295 og leser bibelverset fra Esekiel 47 og vers 9. Alle levende vesener som det kryr av overalt hvor denne elven renner, skal få leve. Der skal det bli mengder av fisk, for hvor dette vannet kommer, blir alt friskt og levende, alt som er der elven renner. Tittelen på dagens andakt er «Vannet som fornyer naturen». Beretningen om livets elv i Esekiel 47 kan godt brukes som et bilde på hva Gud har til hensikt å gjøre i den enkelte troendes liv gjennom den hellige ånds kraft og fylde. Men den peker også på noe som er langt større enn dette. Synet som Esekiel fikk se av elva som strømmer ut fra tempelet, det er først og fremst en veldig profeti om hva som skal skje under det messianske herredømmet, både i tusenårsriket og på den nye jorda. Det er en side ved Jesus som ofte ikke løftes så mye fram, nemlig at hans frelsesverk også innbefatter fornyelsen av naturen. Han som er opphavet til alle ting, bryr seg fortsatt om hele skaperverket. Og derfor skal alle vi kristne gå foran som de beste naturvernerne. For vi har fått jorden i gave for å forvalte den, ikke for å ødelegge den. Det står til og med i Bibelen at Gud skal ødelegge dem som ødelegger jorda. Jorda vi bor på, den er dessverre i ferd med å bli ødelagt. Men Guds plan for denne jorda står fortsatt fast. Da han sendte sin sønn som verdens frelser, så var det også for å skape en ny jord. Ut fra Jesus renner en kilde med levende vann som gir liv og gjenopprettelse overalt hvor den strømmer fram. Og når Jesus kommer igjen, skal alle få se tydelig at gjenfødelsen av menneskene også får konsekvenser for omgivelsene vi skal bo i. Luther skrev, når Guds folk tar av seg hverdagsklærne og blir ikledd i nye søndagsklærne, må naturen gjøre det samme. Omgivelsene vi bor i må jo stå i stil til våre herliggjorte kropper. Gud har alltid hatt en plan med jorda han skapte, fordi det er her løftene hans skal oppfylles. Oppfyllelsen av løftene skal ikke skje etter at historien er slutt, eller på et annet sted. De skal oppfylles i historien og på den jorda som han en gang ga til menneskene. Himmelen er viktig i Bibelen, men den fremstilles aldri som de troendes framtidige evige hjem. Israels håp har alltid vært at Gud først skal fornye og gjenoppbygge det lovede land, og deretter skal han gjøre det samme med resten av verden. Håpet i Israels tro oppfylles der framme i historien, og ikke der oppe i rommet. Håpet er at Gud skal opprette sitt rike på jorda og kaste ut djevelen. Derfor så har jødene gjennom alle generasjoner også bedt den velkjente Kaddish-bønnen, som lyder omtrent sånn som dette: må han, altså Javé, grunnlegge sitt rike og bringe sin Messias hit. Sånn ender også Bibelen. Da Johannes fikk se den nye jorda og den nye himmelen, så hørte han en høy røst som sa: se, Guds bolig er hos menneskene. Han skal bo hos dem, og de skal være hans folk, og Gud selv skal være hos dem. Syndens konsekvenser har ikke bare medført plager for menneskene, men for hele naturen. Paulus skrev i Romerne 8, for det skapte venter med lengsel på at Guds barn skal åpenbares i herlighet. Det skapte ble underlagt forgjengeligheten, ikke frivillig, men fordi han ville det slik. Likevel var det håp, for også det skapte skal bli frigjort fra slaveriet under forgjengeligheten og få den frihet som Guds barn skal eie i herligheten. Vi vet at helt til denne dag
sukker og stønner alt det skapte samstemt, som i fødselsrier. Hele skaperverket roper i dag på Jesus. Lengten etter ham er like sterk som den en fødende kvinne har når fødselsriene kommer og hun gleder seg til fødselen er over. Uttrykket som vi leste her i stad, vente med lengsel, det kommer fra et gresk ord som direkte oversatt betyr å vente med utstrakt hode. Når Jesus kommer i sin herlighet, da skal fjellene bryte ut i jubel, og trærne skal klappe i hendene. Allerede under Jesu jordeliv så fikk vi se mange tegn på at han er den store naturfornyeren. Når det skrives om de siste tider i Bibelen, så er det klart at både jorden og havet skal lide under forurensning, og liv i hav og vannene skal dø. Dette leser vi i Åpenbaringsboka. Men Jesus skal endre på alt dette. Med hans komme så vil livet i havet vende tilbake. Og vi fikk en forsmak på dette da han sendte Peter ut for å fiske. Fangsten var så stor at båtene de brukte var i ferd med å synke. Og når Jesus kommer igjen, skal paradisets elv på nytt flyte fritt iblant oss. Og alt som befinner seg langs denne elva skal bli gjenopplivet. Herre Jesus, vi takker deg for at vi skal få vente med lengsel på din dag. At vi skal få vente med lengsel på det som kommer. Og sånn som hele naturen i dag formelig strekker fram hodet, at de venter og lengter etter din gjenkomst. Vi forstår ikke dette, Herre, men alt som er skapt utgår fra deg. Du har en plan for skaperverket som står fast i all evighet. Og derfor takker vi deg, Herre, for at din frelse og at din gjenopprettelse, det innbefatter ikke bare menneskenes frelse, men det innbefatter en fornyelse av hele det skaperverket som du en gang lagde. Og vi takker deg, Herre, for at vi får være en del av den planen i ditt navn. Amen.